mener jo at det er helt avgjørende at vi kommer i mål med avklaringene rundt hvor Nicolai Tangen skal ha formuen sin, hvordan den fondskonstruksjonen blir, og hvordan selskapsstrukturen blir. Det burde ærlig talt ha vært på plass i det han ble ansatt. Jeg synes det er Norges Bank som bør få den største kritikken for prosessen som har vært rundt det. Og jeg mener at det er åpenbart at sånn som det ligger an nå, det at han skal for eksempel kunne ha penger i skatteparadiser, er uaktuelt hvis han skulle kunne ha den jobben. Mm. Herbjørn Hansson, skipsreder, styreleder, grunnlegger av Nordic American Tankers. Du har mange ganger også her i Dagsnytt 18 forsvart pengeplasseringer på for eksempel Caymanøyene og brukt tjenestene der selv også. Men hvordan er det greit at en oljefondsjef har plasseringer der, mener du? Han kan internasjonal finans. Og jeg vil at han som skal passe på mine sparepenger, kan internasjonal finans. Og Cayman Island er et ekstremt velorganisert samfunn. Hennes sjef, som heter Audun Lysbakken, sa i dag: debatten om skatteparadiser trenger ingen nyanser, sa han. Det er jo helt forskrekkelig at han sier noe sånn på norsk radio. Fordi vi blir rubrisert som Cayman Island, vi i Norge. Og, rubrisert? Hva mener du med rubrisert? Ja, vi har samme presisjonsnivå, samme forordninger, samme reguleringsmekanismer, og er like gode som Cayman Island. Og jeg kan også si at Jersey er rangert akkurat som Danmark og Tyskland. Og da er det OECD du lener deg på. Korrekt. Og så har jeg vært der i 40 år. Du vet, tidvis i ditt medium så blir dette sagt at det er noen røverhuler. De er så velorganisert og så skikkelige, mye skikkeligere enn i Norge, spør du meg. Så det er ikke noen tvil om det. Ja, for det er disse nyansene da. Dette blir jo sagt å være en slags bransjestandard, Kaski. Så forsvinner nyansene da når vi diskuterer disse såkalte skatteparadisene. Vel, akkurat dette innlegget fra Hansson bør i alle fall nyanseres. For klart, Cayman Islands er nylig satt på svartelista fra EU. Hva var du der sist? Nei, jeg har aldri vært der, og jeg tror heller ikke det er en forutsetning for å kunne vite at det har vært. Nei, for at Cayman Islands er satt på svarte lista til EU over skatteparadiser. Dette er konstruksjonen som er skapt for å skjule penger. Det du sier er ikke sant. Dette er konstruksjoner som er... Og at du ikke har vært på det, det får jeg tilgi deg. Som er skapt for hemmelighold, og for at man både skal kunne... komme seg, få en billigere skatteregning, men også for å sikre hemmelighold. Og det finnes legitim, kan man skal si, det er mulig å være i skatteparadiser uten å bryte loven, men på den måten bygger du opp under strukturer og legitimere strukturer som også benyttes av kriminelle, som benyttes av skurker, og skatteparadiser sin eksistens er det som truer velferdsstater i vestlige land, og forhindrer utviklingsland å bygge opp sin velferd. Hva er det som ikke er sant? Hva er det som ikke stemmer? For det er et veldig velregulert samfunn. Men det kan vel være velregulert samtidig som man legger til rette for lite skatt. Jeg har kun vært der i 40 år, jeg. Det er ikke lenge det, og hun har aldri vært der. Hun har lest det i en tykk bok, og hun sier, og hennes sjef sier, at debatten om skatteparadiser trenger ingen nyanser. Det er jo en forferdelig uttalelse at du ikke liker Cayman Island for så å være, men... Det jeg liker er jo at disse strukturene forhindrer at skatten blir betalt til de landene der verdiskapningen skjer. Det er disse, jeg er den største skattyter i Sandefjord. Disse skatteparadisene er med på å uthule hele verdensøkonomien. Det bidrar direkte til at kriminelle kan skjule pengene sine. Det er ikke sant. Men Hansson, er du enig i at det er mange som plasserer penger der eller fond der og så videre for å betale mindre skatt? Nei, det kjenner ikke jeg til. Hvorfor gjør man det da? Nei, altså det har med dobbeltbeskatning å gjøre, og det har med internasjonal finans å gjøre, og dette er høyt regulerte, og vi hadde samme i Bermuda. Tidligere statsminister på Bermuda var i mitt styre i 12 år, men her fremstilles det fra deg og dine foresatte som dette er noe røverhuler. Og jeg må bare gjenta, det er ikke sant det du sier.
en gang, så, ikke på min regning, du kan betale det selv, så skal du få være med meg til Cayman Island, så skal du se hva det er. Du må være ganske velregulert for å kunne nettopp bidra til å skjule så mye penger, fordi konstruksjonene som disse skatteparadisene tillater er så komplekse, og det er jo det som er litt av årsaken til at vi er så opptatt av det her når det kommer til ny oljefondsjef. Ja, fordi tilbake til Tangen litt, hvorfor er det med hans plasseringer så viktig for hvilken jobb han skal gjøre? Hva har de to tingene med hverandre å gjøre i det hele tatt? Det er viktig av to årsaker. Det er viktig for det første fordi at oljefondet må være i forkant og stå i foran her i det internasjonale arbeidet for å sikre åpenhet rundt både selskapsstrukturer og skatt. Der har oljefondet tidligere gjort en ganske viktig jobb. Det må videreføres og forsterkes, og det må være stor legitimitet ved at ny oljefondsjefen i den jobben der. Og det andre er jo at vi trenger full åpenhet om hans formuesplassering for å være sikker på at det ikke ligger potensielle interessekonflikter der. Og da trengs det transparens som gjør at også sivilsamfunn og media kan ettergå det. Det du sier er ikke sant, men det som plager meg, jeg kjenner ikke Tangen, men at han har erfaring fra internasjonal finans, selv et barn ser det. Og det plager meg veldig at en mann som han kommer i skuddlinjen. Han er jo så kvalifisert. Jeg har aldri møtt mannen, men han er så kvalifisert. Og det må jo, når du skal inn i en jobb, så må det jo være mye bedre at du kan noe om den, enn du ikke kan noe om den. Og han kan internasjonal finans. Og det er sikkert Kaski også enig i, men ser du problemet med at han da kan ha større frihet for sine pengeplasseringer enn det oljefondet som han da skal lede faktisk har? Nei, det ser jeg ingen problemer med. Når han gir alle full åpenhet. Han har ikke holdt tilbake. Men får man full åpenhet da? Ja, svaret ja. Ja, i hvert fall det jeg kan, men jeg, som jeg sier, jeg har bare 40 års erfaring, og jeg har alltid fått full åpenhet. Det gjelder både i Monaco, det gjelder i Bermuda, og det gjelder i Cayman Island. Det gjenstår jo fortsatt å se når man kommer frem til den avtalen som skal gjøres mellom Norges Bank og Tangen rundt knyttet til formuesplasseringene og selskapsstruktur. Det er helt uproblematisk. Ja, men vi må jo se avtalen før vi vet om det er problematisk eller ikke. Nei, det er helt uproblematisk. Jeg synes han har vist sine kort. Det jeg er redd for, det er at han sier, jeg gidder ikke dette, og holde på med notorisk trakassering. Som du og din sjef holder på med. Men er det Tangen de angriper da? Er det ikke selve strukturen? Ja, de angriper også. Han var feil mann, og det ene med det andre. Når du skal inn i en jobb, og det gjelder alle jobber, det må da være mye bedre at du kan noe om det du skal gjøre, enn du ikke kan det. Mannen kan åpenbart noe om internasjonal finans, så skal vi likevel huske at lederen for oljefondet er av, kan man skal si, den internasjonale størrelse. Dette er åpenbart et opprykk på karrierestigen for Nicolai Tangen, aldri så rik som han er. Og da er det særlig viktig at da er det åpenbart at man trenger bred legitimitet og tillit til både prosessen og til mannen. Trenger vi et moralsk fyrtårn i den stillingen, eller trenger vi noen som bare forvalter pengene våre på best mulig måte? Vi trenger på ingen måte et moralsk fyrtårn, men ting må likevel være riktig, og det må være transparent, og man må ha legitimitet. Det er jeg enig med. I prosessen. Også til det med erfaring med erfaring fra internasjonal finans, det er viktig. Men la oss også bare huske på at det finnes 500 ansatte i oljefondet. Mange dyktige forvaltere der. Mange dyktige til og har nettopp fått oljefondet til å vokse veldig mye gjennom de siste 10 årene uten å ha den type bakgrunn som det Nicolai Tangen har. Så det er flere kvalifikasjoner som er viktige. Jeg tror Nicolai Tangen er en dyktig mann. Jeg ønsker han lykke til, men man må ha ryddighet i det som kommer på skatteparadis. Men jeg er glad for ikke dere har noen innflytelse over dette. Da ville jeg skal ikke si jeg ville flytte, for jeg synes det er litt interessant å snakke med deg, for jeg hører du har ikke greie på det du snakker om. Og det er interessant. Du kan jo skremme deg med at Finanskomiteen og Stortinget bestemmer over oljefondet, og det har vi lyktes ganske godt med. Du er til og med formann i en eller annen komitee der, jeg vet det. Ja, vel. Men takk skal dere ha i hvert fall begge to. Vi skal slippe til to andre, Herbjørn Hansson og Kari Elisabeth Kaski. Dere skal få overlate stolene deres til to andre. Tusen takk skal dere ha for at dere kom. Det ser altså ikke ut til at bråket rundt Nicolai Tangen er over med det første. Det kan fortsette i flere uker. Og det er altså mange spørsmål. Det tror ikke jeg. Nei.